Homofili. Er det mystisk? Er det farlig? Farlig? Homofili er kjærlighet. Hvis du vet hva kjærlighet er, vet du umiddelbart at det ikke er farlig. Vi kjenner akkurat den samme godheten for andre mennesker som det du gjør. Jeg gremmer meg over at min kjærlighet blir betegnet som en tilbøyelighet. Vi går med regnbuer på t-skjorten og med regnbuer i hjertet. Vi er regnbuefamilier, og vi marsjerer og er stolte. Men vi må aldri glemme hvor vi kommer fra, og hvorfor vi må fortsette å marsjere.